Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. They didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been working every rule I have to break it. Shut you out. Ja, ingen tvil om at Andrea har stor fanklubb med seg i kveld. Og vi kan jo skjønne at hun har fått mange fans etter hvert, da, Josef. Herregud! Nei, hun er så rå! Nei, men... Du er til stede. Du er autoritær. Du er egentlig redd, men redselen, frykten din blir til en styrke. Absolutt alt du gjorde. Hvorfor vil jeg si deg et vågalt låtvalg? Ja, men vi har jo snakket mye i denne konkurransen om det å på en måte velge låter hvor den som synger låten definerer låta. Ikke sant? Du går opp mot Beyoncé, men fy fader, du gjør det bra, ass. Yes. Ja, det er... Du skuffer aldri. Jeg er så imponert over hva du får til med din stemmen din. Det er så... Ja, det er helt nydelig. Og da så du der hjemme også, synes dette var helt nydelig. Da vet du hva du skal gjøre. Du taster tallet 4, sender det til 26700. Du kan også ringe nummeret som står på skjermen, eller stemme da på TV2.no. Gi en stor applaus til Andrea! Ja,